Kjære landsmøte, skal du reise Trondheim-Oslo, så har du noen valg. Du har buss, du har tog, du har fly, og du har bil. Og så er det noen da som setter seg på en sykkel og tråkker i vei. Bussen bruker ca. 9 timer, toget bruker ca. 6,5, og flyet bruker under 1 time. En ordinær billett på toget koster 810 kroner. En ungdomsbillett på flyet koster 721 kroner. Vi vet at flyet forurenser mest, men det er det letteste valget. Når vi diskuterer miljø, så må vi også snakke om hva vi kan gjøre for at det skal bli enklere å velge det riktige, altså toget. Miljøpolitikk handler om å gjøre det lettere å velge riktige i de små tingene, og også velge det riktige i de store sakene. Det er ingen tvil om det er billig og greit å betale for utslippsreduksjon i Kina. Det kan være fornuftig også det. Men det nytter ikke hva vi gjør eller hva vi får til, om vi ikke får med oss de store forurenserne Kina, India, Brasil og USA om en omfattende klimaavtale etter 2012. Problemet er globalt, der har Jens helt rett. Så er det sånn at det er vårt problem at det åpnes et nytt stort kullkraftverk i Kina hver eneste uke. Erkjennelsen av at problemet er globalt må aldri bli en unnskyldning for å ikke ta ansvaret for våre egne utslipp. Vi må feie for egen dør. Og så er det min påstand at vi får aldri med Kina eller India på noen avtale om ikke vi, de rike landene, går i front i klimakampen. Utvikle ny teknologi, bygge samfunnet vårt og vise at det er mulig å ha en industri og leve godt samtidig som vi kutter våre egne utslipp. Det er derfor et klart mål om hvor mye vi skal kutte innenlands er så avgjørende og viktig. Vi står nå på terskelen til alvorlige problemer i klima, og jeg spør meg, er det viktigst at Aker Kværner får tid til å utvikle en teknologi andre allerede har? Eller er det viktigst at vi kommer i gang med rensing av CO2 på Kårstø nå? Når vi bygde ut norsk sokkel, så sa vi ikke, la oss vente på norske selskaper. Vi sa, la oss komme i gang, la norske selskaper lære. I dag er vi best på offshore, i morgen skal vi bli best på rensing. Vi må starte med fullskala rensing på Kårstø fra dag 1. Den beste måten å få ned kostnadene på fullskalering rensing på, er jo å bygge fullskala allerede nå. Og Jens, jeg hører hva du sier. Og jeg registrerer at du ikke går langt nok. Og så er det en annen ting som vi må begynne med, og som vi ikke kan vente. Vi må ikke vente med å kriminalisere horekunder. Mange kaller prostitusjon verdens eldste yrke, og de sier at vi aldri kan bli kvitt det. Vel, en forutsetning for å bli kvitt det, eller for at det skal forsvinne, er at vi kan si til barna våre at det å kjøpe sex, det er faktisk ikke lov i Norge. Det nytter ikke å si at det er lov, men vi liker det ikke. Tiden er ute. Takk skal du ha. Da